Ja, nei, men... Sitser for... Sul... Nei, Røllal. Møttes der, og... Været har blitt fint, og har vi finnet en bra plass nede ved vattnet her, da. Så vi skal campe I natt. Så får vi håpe på en fin dag I morgen. Kjørte ned en ganske dårlig vei her, som det gikk. Det har vi. Kjempekvalitet.